bruke lang tid, men den det var vel verdt å bruke den tiden. Si I ettertid, nå skal vi se på hjørnesparket fra Åsane. Følger seg katt om ikke så lenge. Simen Larsen. Kristoffersen. Ja. Får den på satt. Så vil den jo betraktelig bedre da. For Levanger nå på øverste nedrykksplass fem poeng bak. Ut fra Stene. Skuddhold for Kristoffersen. Banke til! Og det med nød og neppe for Fajaluren. Og tar den. Finner Bjørsvold fint her. Tar seg forbi Ås, men dueller. Tomas Kristoffersen. Her nå for hjemmelaget. Og så Kristoffersen som står ved ballen. Det blir Kristoffersen. Og Lorentzen header! Ja, men der keeper. Og så han rydder fint opp helt bak. Ja, fin tversoverpassning også. Her kan hjemmelaget virkelig. Bjørsål. Bjørsål en sentral. Skal du skyte? Nei, ligger ute Kristoffersen. Og så skår Tomas Kristoffersen! Raske overganger. Meget bra kamp så langt av gjestene fra Østlandet. Bjørsål legger inn. Det har vært imponerende fremover I dag, Ulkisa, og vi har gjort det bra bakover også for den saks skyld. Dette lukter det kvalik. Men ikke over, Nikolai Harris med ballen. Kristoffersen. Stikker inn mot Huseklapp, og så går Huseklapp på nærmeste, og så får han for langt foran seg. Jeg ser selv opp Hammersland til høyre for Kristoffersen her også. Tror han kommer til å gå for skudd uansett. Det gjør han, og det et bra skudd, og det en bra redning også. Hansen rydder unna. Mogungbaru spiller fint sammen med Kristoffersen, og så kommer passningen mot Antvi. Og han til å skru utover av Tomas Kristoffersen. Soli der inne, han har høyden, og så det bare kjempemulighet. Dager siden har nok sikkert lyst til å score en til da, forsvarsspilleren. Det altså 1-0 til Strømmen, og her kommer serven inn, og så går til Obos-ligaen I fjor, og som greide seg bra. Men da spilte Kristoffersen I Sandnes Ulf. Og så en god! Her siden tidlig I sommer, da de tapte 3-0 mot Jerv. Ja, godt innlegg, og det Kjell Rune Selin! Dårlig form. Plassa. Med utspiller etter Kristoffersen som tester slag. Oi, Tomas Kristoffersen. Og så bryter Mjøndalen høyt her. Se om de kan få bruk for denne muligheten her. God defensiv jobb også av Sandnes Ulf. Kristoffersen setter inn en helt fantastisk. Hele strømmen laget I egen zone. Å, den god! Den sitter! Å, for et frispark fra... Forrige seriekamp her hjemme på Sandnes stadion. 0-0 mot Ullensaker Kisa. Ullensaker Kisa som la seg bakover, og det et kjempestor mulighet for Sandnes Ulf. Fin ball til Tomas Kristoffersen. Han skyter, og det ikke så dårlig forsøk heller det. Går også via... En Kongsvinger målet. Ja, det godt slått. Oi, ja, det mål. Det godt slått, og der har...
på Gullberghøyene. Ja, dette presist, og så det Eriksen, så ikke får en viktig. Det fint opp der, Jonas Enkerud, mot Vilja Vevatne. Nå ordner det fint opp. Ja, interessant ball I bakrom til Kent-Ovar Eriksen, keeper kommer ut! Gjestene fra Hordaland, og spørsmålet da, kan Tomas Kristoffersen overliste Arnold Riggi? Da kan også han komme inn I kampen igjen. Ja da, midt I mål. Iskaldt av Åsane-spilleren. Ja, og det gjør Åsane altså. Nå kan Åsane komme på en overgang, men de har fire mann tilbake der. Men så det ut på høyre da til Bjørsål. Bjørsål en sentral. Skal du skyte? Nei, ligger ut til Kristoffersen. Og så skår Tomas Kristoffersen! Fører Åsane I ledelsen 2-1. Fyseklapp står der også. Ser ikke ut som han har tenkt å skyte. Åsane med folk I mur. De kommer til å flytte seg. Her kommer vi, og den går rett! Tomas Kristoffersen! Ikke kom her og si at det ikke dere ble an! Til Kristoffersen. Du tipper Kristoffersen? Ja, jeg vil jo tro at Kristoffersen tar det. I det lengste hjørnet. Det kort hjørnet. Han tar lengste hjørnet. Og det Kristoffersen med høyre beinet! Snik seg inn I... Om få sekunder. Tett mur. Lengste muren jeg har sett på lenge. Det viser at de har frykten. Ja, den går I mål! Den treffer en eller annen I muren, men det har jo forsovet